Dette er oksen 12017 Kveldbrud. Oksen den kommer fra Per Kveldbrud i Ål i Hallingdal. Det er en kollaokse, og genetisk så er den homozygot kolla, og det betyr at den kun får kolla avkom. Far til oksen er 11803 Myra, og morfar er 12220 Langset. Oksen her har en jevn og fin profil. Den er god både på melk og kjøtt. I tillegg så har den høye verdier for jurhelse og samlet jurindeks. Og av juregenskapene så er den best på jurdybde og jurfeste bak. Men vær obs på at den kan gi avkom med tettsittende bakspener og framtunge jur. Den bør derfor kombineres med kyr som er gode på disse egenskapene.